treasure deep in your soul. The fortune teller's always right. Got them red eyes in the night, like a panther. Da er vi i gang. Camilla skal hardkjøre. Skal jeg sjekke etter om jeg klarer å henge på? Det er absolutt ikke sikkert. Love can come good. I am the hunter. Into the warrior. Give up your heart, surrender. Da er vi her med Camilla Lund. Camilla er nettopp ferdig med treningsøkt. Hvordan var det? Det var litt tungt i dag. Var det tungt i dag? Ja, det var det. Men det ble en bra økt. Jeg var glad jeg hadde deg og Espen der. Ja. For da ble det litt mer positivitet. Så det ble en helt ok økt. Ja. Så bra. Kjenner sommerisen fra Hamar i beina ennå. Ja. Ja, for dere har vært 2 uker på sommerisen nå, og det er ditt første år på landslaget. Hvordan er det? Det er veldig bra. Det er mye utfordringer. Sommerisen var hard. Den hardeste samlingen vi har hatt, spør du meg. Blant annet den der maratonøkta da vi gikk. Nå gikk jeg litt få runder på det første draget da. Må fortelle litt om den. Ja. Planen var jo 2 ganger 50 runder. For guttene da. Ja. Og så skulle vi jentene bare I løpsfart. i løpsfart, ja. Ja. For min del så ble det jo egentlig vi gikk jo 30-31, så du så jo på Ja, hva stemmer. dere hadde rundt i. Ja. Jeg ble liksom Sånn 30-32 tror jeg det lå på nesten hele veien. Ja. Så da, det er jo det jeg går på 1500 og 3000 liksom. Så skulle vi jentene bare ligge bak, så lenge vi klarte. Så, men på første daget så skulle vi gå ned på 10. runden, og spurte, en liten sånn spurt da, ned til 29. Spurt, det er kanskje ikke spurt, men for meg så er det maksfart da. Ja. I hvert fall nå når jeg er såpass treg. Så da sleit jeg veldig. Ja. Så på den runde nummer 20, da sleit jeg veldig. Så gikk jeg vel en runde til, og så ga jeg meg. Ja. Mens på neste så gikk vi mer sånn jevnt hardt hele veien, så det passer min muskulatur mye bedre. Da gikk jeg 30 runder på den farta der, og det er solid. Shit, ass. Så Det er bra. Det er bra. Og så var det jo temposykkel etterpå. Ja. Det er en Det var ordentlig hard dag. ordentlig hard dag. Det var en monsterdag, for å si det sånn. Men ja, monsterdager har du jo sikkert hatt mye av. Men en ordentlig stor dag for deg, det må ha vært i fjor da du gikk 4.07 på 3000-meteren. Ja. Kan du ikke forklare litt hvordan var det? Ja, det er litt sånn ubeskrivelig, egentlig. Men jeg kan si at det er det tror jeg er nesten det beste og mest stolte øyeblikket av hele mitt liv. Det var et sånn adrenalinrush uten like, egentlig. Ja, en drøm som gikk i oppfyllelse, egentlig. Men hvordan var det da i hallen der? Altså, forklar litt fra du starter løpet til du kommer i mål, ser 4.07. Hva skjedde i hodet ditt og utenfor? Nei, før løpet så følte jeg meg jo litt... hele en uke der så hadde jeg følt meg litt småsyk. Ja. Og så var det enda en uke etterpå, så jeg var veldig sånn redd for å bli verre. Så jeg trente veldig lite og kjente på en måte at kroppen var full av overskudd, men jeg var veldig usikker på systemet og nesa og liksom lungene. Så jeg bestemte meg for å gå ut og gå og løpe, men hvis kroppen ikke svarte bra, så skulle jeg gi meg. Og jeg gikk ut, og det gikk jo... Jeg hadde en rask åpning, og 3 raske runder på 31. Og tenkte at nå viser Jonas feil runde. Det her kan jo ikke stemme. For hva er det første som kommer til hodet ditt da når du ser den runden på første runden? Den aller første runden da kom faktisk Sofie i hodet mitt. Fordi at hun åpner ofte, hun er veldig tøff på 3000 og åpner full, eller veldig hardt da. Ja. Hun har jo en del fart i kroppen da. Så jeg husker jeg tenkte at oi, det var hard åpning, det er for hardt. Ja. Og så gikk jeg en runde til, og jeg får fortsatt 31, og i en runde til så hadde jeg vel egentlig 32 blank, men så visste Jonas 31,9. Ja. Og da tenkte jeg, det her er jo helt sjukt, det må være feil. Og så husker jeg at jeg bare hørte Astrid Vårvik ropt, det her er bra, og så tenkte jeg, det er jo egentlig dritbra, men jeg skjønte likevel ikke hvor bra det var. Nei. Helt til jeg hørte Anders Furner ropt 4:10, og da tenkte jeg, Gud, det her, nå går jeg tidenes løp, nå må jeg holde meg på beina og komme meg til mål. Og det gjorde jeg jo heldigvis, og så jeg jo 4:07 i tillegg, så det var helt, ja, helt fantastisk. Men hva som skjer i hallen da? Hva skjedde rundt deg da? Nei, jeg følte jo klappen. Jeg følte hele hallen så klappet, og jeg
tok high five med flere trenere, og veldig mange av dem jeg trent med i perioden var der. Sånn Ellen og Anders og ja, den STP-gruppa som vi var da, var jo der, og polakkene var der, og alle kom bort og bare gratulerer og klem, og Astrid Varvik og ikke minst. Og til og med noen fra Leinstrand, Pål var der, og ja, veldig mye kjent folk. Og i tillegg så kom jo Martina Sablikova bort og sa great job, og flere trenere kom bort og sa gratulerer da. Så det var veldig, veldig gøy. Ja, for det jo helt rått. Camilla går altså 4.07, som et av de raskeste løpene egentlig, av noen løpere i fjor. Og det var jo til og med Irene Wist, verdens beste skøyteløper. Hun kommenterte jo på nederlandsk media at liksom, hvem var som var hennes konkurrenter, og da nevnte Camilla Lund som en av dem. Ja, det var helt sykt. Det var veldig kult å se. Jeg husker jeg tror det var Magnus Myhren som visste meg det. Og det var veldig stort. Det sånn, bare det at du kan navnet mitt, det jo kult. Og så sier jeg på en måte at jeg kan være en konkurrent for hun. Det veldig, veldig gøy. Men nå da, så det jo OL-sesong. Hva tenker du om det? Jo, det ligger jo litt sånn i bakhodet at det OL, men samtidig så har jeg egentlig mest fokus her og nå, og tenker på at jeg skal jobbe med de tingene som gjør meg bedre, og jobbe for å gå fortere og fortere. Så vet jeg jo at hvis jeg kommer på et like bra nivå som jeg var på 4.07 da, og kan stabilisere meg der, så jo det mulig å komme til OL. Men det ikke sånn at jeg blir kjempeskuffet hvis jeg ikke gjør det, og det ikke noe sånn, det ikke kun det som står i hodet mitt. Jeg tenker på at det så mye jeg må bli bedre på da. Sånn at, men ja, det klart at det alltid litt sånn ekstra spenning når det OL-sesong. Men du sier jo at det ikke sånn, OL ikke der, at du må gå OL for å være fornøyd med sesongen. Men hva skal det for at Camilla fornøyd med sesongen da? Jeg tenker at jeg må bli, altså for min del så det veldig viktig med personlige rekorder da. Jeg har lyst til å gå fortere og fortere. Og så har jeg jo selvfølgelig lyst til å gå verdenscup. Det må jeg jo gjøre for å kunne kvalifisere meg til OL også. Så det å kvalifisere meg til verdenscuplaget og få bedre resultater der da, og klatre opp på resultatlista, det vil jeg innfri da. Det et mål som, det står der veldig klart. Så ja, bli mer stabil egentlig, på et bra nivå. Og spesielt på langdistanse. Satse litt mer fokus på bare langt, ikke noe særlig allround. For det tror ikke jeg blir noe rask noen gang egentlig, uansett hvor mye jeg trener på det. Så det spennende. Men du jo nå en av flere trøndere på landslaget. Har jo både Odin Byfarstad og Bjørn Magnussen som også på seniorlandslaget nå i år. Og nå har jo vært med på rulleskøyteøkt her. Hva vil du si da, sånn for trønderske skøyteløpere, hva det vi mangler i Trondheim for å ha enda bedre muligheter til å satse? Hvor skal vi starte? Nei, en rulleskøytebane har vært veldig fint. Fordi det jo en grei mulighet til å gå her, og jeg trener jo veldig mange økter her i Granåsen. Og vi har jo en sving som litt dosert øverst, og en sving som går litt nedoverbakke på andre siden. Og begge to har på en måte sine positive ting. Du kan ligge på veldig på fallet i den som går nedover, og du må tørre å stå på ett feil. Mens i den doserte der må du trykke skikkelig for å få fart i stangen. Men langsiden ikke noe særlig, der klarer jeg ikke noe positivt. Så en ordentlig rulleskøytebane, og selvfølgelig så har vi lyst på tak over Leangen. Det jo ikke noe hemmelighet. Så de to tingene jo det viktigste, og alt det andre har vi jo. Vi har jo, det veldig mye sporty folk her, og gode muligheter for å være i bymarka og på treningssenter og sånne ting. Så, og det fint å sykle her også. Og så
en siste ting da, jeg tenker på, vi jo skøyteløpere, og det ikke noen hemmelighet at vi skøyteløpere trenger penger for å kan satse. Hvordan det med støttespillere til deg? Har du sånn at du enkelt kommer deg gjennom sesongene økonomisk? Ja, jeg har jo noen som støtter meg, og det jo Trønderbladet. De har støttet meg i mange år, så det setter jeg stor pris på. Og så har jeg fått et stipend av Sparebank 1. Okay, ja. Så det vel egentlig de pengesponsorene jeg har, i tillegg til mamma og pappa, Ja. som nødvendig. Så får jeg jo produkter fra funksjonell mat. Ja. Og det noe som jeg ville ha brukt penger på uansett. Ja. Så det hjelper jo på. Så sånn sett så kommer jeg meg jo gjennom. Men det ikke noe å legge skjul på at det veldig dyrt. Ja. Og at... For du må ta litt av samlingene selv også? Ja, Ja. på landslaget som er det. Så... Så det egentlig litt sånn at hvis noen ute der tenker at jeg har lyst til å støtte Camilla inn mot OL-sesongen, så de hjertelig velkommen. Absolutt, ja. Det bra. Så jeg anbefaler alle å støtte Camilla, altså. Takk. Ja. Nei, men Camilla, lykke til med sesongen som kommer. Takk. Jeg skal følge med. Det tror jeg på. Du skal vel være med selv også. Kanskje jeg blir med på noen... Du må ikke glemme det da. Glemmer at jeg skjedde for selv. Men lykke til. Utrolig artig å få deg til å være med på trening med, og artig å få en prat, så bra jobba. Ja, takk.